Hvor er det da? Der er han! Ikke slightly, eller? Å, nå har vi muligheten! Kom igjen! Da må gå. Det er kast rett i mål. Hele ballen er ikke inne. Sett ned ballen, Daniel! Da! Slitt ned ballen! Ta ballen, da! Det ligger jo på... Oi, faen. Å. Arun! Rett opp! Å, er det klinge? Nei! Ja! Er det mål? Ja! Åh, her! Hvor er målen da? Nydelig, gutta! Takk, takk. Der, ja. Takk for kampen.